Ja, nå skulle vi vært sikre for en stund i hvert fall. Kanskje de vil gå litt? Ja. Jeg leter på her og der. Ja. Jeg er ikke vant til å flykte slik. Kan vi ikke ville litt? Jo, der nede ser det ut til å være en fin plass. Tenke seg til å la Jesper Aarsen slippe bort. La seg narre av hans forkledning som gammel herre. Nå, visse myndigheter i Bergen lot seg visst nok føre bak lyset av en gammel kone. I Bergen lot man seg i hvert fall ikke fengsel i sin egen hjerne. Nei. Hjernen i Bergen kunne visst nok ikke holde noen fengslet. Nei, ikke Jesper Aarsen. Men nå skal jeg vise dere selv hvordan man fanger en slik kjeltring. For takket være meg er han nå omringet av patruljer utsendt fra samtlige bygder. Thank you.
Du er vel ikke syk? Nei, jeg er bare så trøtt. Og sult. At jeg gikk ned på å dele maten med deg. Se her. Ta på å gjøre denne kappen igjen. Nå kan ikke jeg skaffe mat. Å nei, jeg må ikke gå fra deg. Jeg kommer snart tilbake igjen. Ja, men jeg blir fanget. Ja, nei, fanger jeg nok ikke. Men jeg må love å vente her. Lover jeg det? Ja, jeg lover å vente på deg. Takk for det. Ja, sannelig var det bra at jeg fant frem. Ja, så er du velkommen over fjellet? Ja, jeg og så fire stykker til. Vi er ute og leter etter denne galningen Gjest Båsen som dere kanskje har hørt om. Ja, det er ikke fritt for det. Ja, så er du ute etter den tjuvradden. Ja, du får se til oss, ikke? Men jeg tenkte heller å be om å få kjøpt noe mat, for vi har ikke spitt på 2 dager. Å, jo, det kan vi vel alltid greie. Ja, du får finne frem det som trengs du. Ja, vel. Får hjelpe du deg, Marit? Ja, vær så god, hvis du vil ta til takke, så. Tusen takk. Jeg burde jo vente med å spise det, fant igjen kameraten min. Sant å si, så er så sulten at jeg skriker. Ja, så Gjest Båsen er på frifot ennå. Tror du ikke det han slapp ut av fingrene på oss denne gangen også? Mm. Han også er det kvinnfolket som han trekker rundt med. Oppe ved broen her. Det er en makeløs fyr. Borte som en sviske. Ja, han har da vært her på garden også. Du sier ikke det? Jo, da, han stal alle sultsakene mine, den svinepelsen. Så du skynder og hjelper gjerne deg som er ute etter han. Ja, hvor har ikke han vært? Og hvem er så du da? Politibetjent Bang fra Bergen. Nei, ja, så du er politibetjent. Ja. Det blir kanskje deg som tjener de 300 dalene da, som er utlovet for han. Jeg skal ikke ha noe mot til jeg. Det kunne passe godt, derfor jeg... Jeg har nemlig tenkt å gifte meg i høst, så... Ja, så har du det. Jeg sitter og tenker på han er Gjest. Jeg tror knapt det finnes frekkere faen til i hele verden. Og så flink som han er til å skape seg. Kle seg om. Til og med kjente personer. Nå går han omkring og gir seg ut for å være Måns-Peder Mikkelsen. Måns-Peder Mikkelsen? Hvem er det? Har Vestforvare i Bergens tinghus. Ja, så... Ja, men det var da dumt. For hva skulle en arrestforvare fra Bergen gjøre her i bygda? Det har han nok ikke tenkt på det, nei. Men han har nok sin mening med det. Ja, så god. Og tusen takk, Søren. Tusen takk. Og så var det pengene nå. Å, nei, det kan være det samme. Du kan skjønne at du skal ha penger. Ja. Du kan jo få igjen